Nevrose. Typisk nevrose. Nevrosevarianten er loff på smøring. Kjenner du det? Det trekker. Er det fra brødristeren antagelig? For den står jo køl åpen, ikke sant? Ja. Var det nødvendig? Det, vet du hva jeg la merke til i dag? Va? Det er ikke bare ett høl i den brødristeren vår. Det er to. To høl. To høl i brød. Ja. Men du, ok, kunne ikke dytte noe knekkebrød i stedet, for at det er liksom sprøtt fra før. Liksom, det med den loffen synes jeg er ekkelt. Jo, ja, det er jeg litt enig. Jeg liker ikke det helt, da! Men, altså, knekkebrød er fint nede i brødristeren, men jeg blir litt nervøs når folk tygger på den. Og når de spretter opp, og da bare... Ja! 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 Ja!